Det var kaldt? Kaldt. Skjøn? Ja. Det ser ut som du har badet. Kaldt. Iskaldt. Men jeg tåler da litt. Du tåler vel det meste, du? Nei, jeg fjorden her bare småtteri fra en som har tenkt seg til Holmgar med 50 langklipp. Reiser du noen når jeg har kommet? Nei. Jeg reiser ikke før til sommeren. Er det noe du har lyst på? Lyst på? Ja, om det er noe du har lyst til at jeg skal ta meg hjem til deg fra Holmgar. Kom med drakt, sydt og ren silke. Ja! Er det helt syke du vil se meg? Jeg tror det er Tora Thorleifs dotter. At det meste klær deg. Det meste klær hvis deg også. Hva trenger jeg i husfru? Du er ikke jarl, for du kan vise at du fortjener det. Jeg fortjener det. Du må vise det også.